det har kommet inn en oppdatering fra de amerikanske styrkene, og flere soldater trenger evakuering. Bedback coming in from the northeast. What is the situation on ground? The situation on ground is LZ. No enemy contact. Clear to mark LZ with green smoke. I've got two walking, one who has a gunshot wound to the buttocks. You have the ability to take three. If one litter and two walking, we can take all three. Det er fremme en båre og to sittende pasienter tilbake nå. Kom nå tre amerikanske sårede, kategori A, i norske helikoptere opp hit. Såkalt da kritiske sårede, og så er det snakk om flere sårede som de da forsøker å få sendt til Herat med amerikanske helikoptere. Så det kan potensielt bli veldig mye mer som skjer. Update! One place is category A. Gunshot in his arm. And number two, also a gunshot in his back. He's got morphine and ringer. And number three has got some shrapnel in his face. That's all I know. He'll be here in about 5 minutes. Nye meldinger kommer. De amerikanske styrkene trenger evakuering av enda flere soldater fra samme område. Det siste har blitt informert om er at det er en mass injury. Og at vi må bare gjøre oss klar på å reise ut flere ganger for å ta imot flere pasienter. Så vi vet ingenting om hva som har skjedd eller noe sånt ennå. Så det blir suppe på et refueling. Så skal de meg gå og hente flere etter det. De første tre pasientene transporteres til feltsykehuset mens helikopterne hurtig klargjøres for neste tur. Drivstoff fylles med maskinene i gang, en såkalt hot refuel. Maskinene hadde blitt fylt opp med nytt drivstoff. Vi hadde fylt opp maskinene med det utstyret vi hadde brukt, mens Harald og Erik hadde levert våre tre pasienter til Mero. Og vi fikk da melding om fire skadde amerikanere, fire katter. Og de hadde fått en RPG i fronten av sitt kjøretøy. Og når det er kategori A, så skal du helsekirurg innen en time. De første tre pasientene undersøkes. Walking patient, En granat skaper en kraftig trykkbølge og kan gi store indre skader. De undersøkes derfor nøye av legene. En av pasientene har en skuddskade i baken. So he was shot in the buttocks, through and through. He's doing okay, he's stable. We're just gonna clean up the wounds and bandage him up, and he should be okay. Inn her, ut der, inn der, ut der. Fire hull, to rumpeballer, fire hull. Lucky shot. Also, pretty cushy. Copy, one minute. Vi fikk kontakt med en på bakken, han som tok ned helikopteret. Etter hvert så fikk vi tre pasienter ombord. Det er veldig bråket omgivelser dette her, og det var vanskelig å kommunisere. Ja, du har det fremme at vi har kun tre pasienter. Ok. Jeg vet ikke hvor den fjerde pasienten ble av. Så etter en stund så tok jeg avgjørelsen på at vi bare måtte lette. I det vi letta, så besvimte pasienten som satt nærmest meg. Da frykta vel jeg og Marius det verste, at det kan være at det var indre blødninger. Men jeg fikk konstatert at pasienten pusta, så jeg bare prøvde å holde den oppe, sittende oppreist, og sikre at pasienten pusta. Når vi kom opp i lufta, så fikk vi kommunikasjon med amerikanerne igjen. Og det her endte med at vi etter noen minutter snudde, og fikk hentet ut den fjerde pasienten også.
risikovurderingen vår var at det var bedre å få med alle sammen. I og med at vi hadde motorkraft nok til å gjøre det, så tok vi med alle sammen. I stedet for å fly to turer, eller la dem være igjen. Okay, 15 minutes to hospital. Med ytterligere fire skadede soldater trenger NAD hjelp til mottak av pasientene. Feltsykehuset stiller med nødvendig transport. Kåre! Ja? Kåre lag 3 etterpå. Ja. Det er bra. Flere av de amerikanske soldatene klarer å gå selv og trenger derfor ikke hjelp av våre lag. Ingen av de syv amerikanske soldatene har livstruende skader. Jeg må si som sjef for NAD, så er jeg veldig stolt over det gutta og jentene presterte i går. Og han amerikanske ground-kommanderen, han bakkekommandøren der nede, han takka meg for den medisinske evakueringen. Han hadde fått en veldig god service med enten på. Og det tror jeg han har rett i. Jeg tror vi gjorde et godt stykke arbeid på denne operasjonen i går. My buddy took trap metal to the nose, and I got him into the back of the vehicle and had just escorted a medic into the vehicle, and that's when I got shot in the behind. They pulled me into the back of the vehicle, started treating me, packing the wound, and let's say about 10 minutes later, they put me in the back of another vehicle and got me out of the danger zone. And that's when the Norwegian medevac came and picked me up and brought me here. Siden NAD ble opprettet i 2008 har de flydd hele 155 oppdrag. De har evakuert 182 personer, deriblant 46 nordmenn, 37 andre ISAF-soldater, 66 afghanske allierte, 17 sivile og 8 opprørere.